Velkommen til Reformert tro og tanke, en politisk ukorrekt, men en bibelsk korrekt podcast. Dette er begynnelsen på en serie som handler om presbyterianisme. Jeg vil altså spørre spørsmålet, hva er presbyterianisme? Hva betyr det å være en presbyterianer? Og denne serien vil enda opp på ja, omtrent kanskje 5 episoder, pluss minus. Og gjennom disse episoderne så ønsker jeg altså å gå inn på dette med hva det betyr å være en presbyterianer, både med hensyn til teologi, kirkestyre, og den siste delen blir faktisk noen episoder om den presbyterianske historien. En kan ikke forstå hva det betyr å være presbyterianer eller noe annet for den del uten å forstå den historiske biten. Men før det så vil vi altså begynne med denne episoden her da, så blir del 1, hva er presbyterianisme? Hva er en grei oversikt av hva det betyr å være presbyterianer? Jeg ønsker å begynne å si at det mest sentrale, i alle fall en av de mest sentrale tingene, må være sola scriptura, skriften alene. Vi tror at skriften er innblåst av Gud, vi tror at skriften alene har den endelige autoriteten til å styre liv og lære og doktrine. Vi tror at skriften er der vi skal gå til for å finne svarene. Så vi kan gjerne beskrive oss selv som et bibelfolk, som er opptatt av Bibelens autoritet, og også det Bibelen sier. Og med det så kommer da en tekstutleggende forkynnelse. Vi tror at Bibelen er ufeilbarlige, og at autoriteten er i skriften. Og vi tror at denne teksten i skriften skal legges ut på en tekstutleggende måte. Dette betyr da at en går ikke inn i skriften og leter etter det skriften sier, det er ikke noe galt med emnebasert forkynnelse, men vil vektlegge på gudstjenesten om søndag at en går inn i skriften, og en vet ikke engang alt de kan skal forkynne. En går inn i teksten og ser at dette er det teksten sier, og jeg skal forkynne dette for det er det Gud har sagt. Det handler ikke om hva jeg vil teksten skal si, men det handler om det teksten faktisk sier i seg selv. Så sola scriptura og tekstutleggende forkynnelse er sentralt. En annen ting som er sentralt er at Gud er konge og at han er suverene. Og reformert teologi har ofte blitt beskrevet som stor Gud-teologi. Vi tror på en stor Gud og et lite menneske. Gud er kongen over våre liv. Han styrer alt. Vi ser den mektige lederen Nebuchadnezzar sin drøm i Daniel 4:25, der Gud tukte denne mektige mannen og viser at Gud er den største. Gud valgte oss ut fra begynnelsen ifølge hans evige råd, som står i Efeserbrevet 1. Og i vår bekjennelse, Westminster Confession, så står det at han ordinerer alt som skjer i kapittel 3, vers 1. Gud skapte også alt ut av ingenting, i 1. Mosebok 1.1, Johannes 1.1 og Hebreerbrev 1.3. Gud er kongen som skapte alt til sin ære. Skapelsen viser Guds ære, visdom og godhet, som vi ser i Romerbrev 1.20 og Salme 19.1. Gud er avhengig av ingenting. Litt selvmotsigende der, men altså, Gud er rett og slett ikke avhengig av noen ting. Altså, Gud er absolutt totalt uavhengig av det han skapte. Han er ikke betinget av det vi gjør. Han eier skapelsen, som står i Salme 24, og på samme måte som en maler eier sitt eget maleri, så er det Gud som malte skapelsen, han skapte alt. Og dette er altså hans skaperverk, og han eier alt. Gud vil dømme alt vi gjør i Jesus Kristus, i Romerbrevet 2, 15-16. Gud er altså konge og dommer over sin skapelse. Det er altså ikke vi som står i sentrum, men det er Gud. Gud er konge over alle deler av livet også. Han er suverene, og han er involvert i skapelsen. I Westminster-bekjennelsen, kapittel 5, vers 1, så er det at Gud er skaper overalt, og han opprettholder alt i sin kraft, visdom, rettferdighet, godhet og nåde. Og jeg vil bare si at hvis du kjøper den engelske versjonen av denne bekjennelsen som har skrifthenvisninger, så finner du ekstremt mye skrifthenvisninger. Denne bekjennelsen sier ingenting uten å henvise til skriften og hvor han får det fra. Så det er altså en bibelske bekjennelse, en oppsummering av Bibelens teologi. Gud er over sin skapelse, men han er også involvert i skapelsen. Han opprettholder alt i Kolosserbrevet 1, 17, Apostlenes gjerninger 17, 28. Gud regisserer alle menneskelige hendelser i historien, og han sendte sin sønn i Galaterbrev 4:4. Alt var forordnet sånn at Messias skulle komme ned til sitt rike. Den store fortellingen om frelse
for Gud vevd inn i alle små historier med mennesket der Gud åpenbarer seg selv gjennom historien. Gud arrangerer altså alle hendelser til følge hans perfekte og evige plan. Gud styrer alle menneskelige ting som skjer og handlingene. Det vil da si at Gud er den primære årsaken, mens når det kommer til sekundære årsaker, så er det større frihet. Dette betyr da at Guds forsyn involverer alt. Alle skapninger er under hans kontroll. I Salme 68:7-10 så står det: Gud gir de enslige hus. Han fører fange ut til lykke. Bare de enstridige bor i et tørt land. Gud, da du dro ut foran ditt folk, da du skred frem gjennom ørkenen, da bevet jorden og himlene dryppet for Guds åsyn, og Sinai bevet for Gud og Israels Gud. Et rikelig regn spredte du ut, Gud, din arv som var så utmattet styrket du. Gud gjorde alt og kontrollerte alt, og ingenting skjedde utenfor hans kontroll. Gud vet alt som skjer fordi han har bestemt alt i Romerbrevet 9:11. Ingenting som skjer i historien er en overraskelse for Gud. I dag, og kanskje spesielt i Norge, så er dette et støtende budskap for noen. Men i 1. Mosebok 5:20 så svarer Josef brødrene sine etter han er blitt solgt inn til slaveri. Han treffer brødrene og blir delvis gjenforent med dem. Så det han sier da til brødrene er at dere mente det for ondt, men Gud mente det for godt. 1. Mosebok 5:20. Og det er et veldig interessant vers, fordi at Josef sine brødre valgte åpenbart å selge han inn i slaveri av sin egen frie vilje. De gjorde det fordi de var misunnelige og fordi de ville være slemme mot sin bror. De var ansvarlige for det de gjorde. Det var ikke Gud som tvang de til å gjøre disse tingene. De valgte det på egen hånd. Men samtidig så hadde en Gud en plan med dette. Det var Guds vilje til tross for at de valgte det fritt. Og der er jo da, kan virke som en selvmotsigelse i dette her, og sannheten er jo da at den tension da, altså den konflikten som virker til å oppstå, det jo, får jo bli for en god del lengre episoder enn dette her. Det er altså ikke selvmotsigende i Guds evige råd, med tanke på at Gud forstår alt for evighet av. Gud kan opprettholde personligt ansvar, og at han vet alt som skjer i fremtiden samtidig. Og i presbyteriansk teologi så blir begge deler vektlagt. Presbyterianerne er faktisk ganske kjente for å vektlegge dette med personligt ansvar, samtidig som de vektlegger det at Gud vet fremtiden og Guds forordning. Så begge deler er sanne. Å løse den konflikten, det trenger jeg en god del mer tid på og kommer til å gå inn på i senere episoder. Men menneskets historie har mening og retning på grunn av dette. Fordi Gud er konge, så har alle yrker og mening. Guds rike skal spres til hele samfunnet, og mange presbyterianere er veldig glad i Abraham Kuyper, som mente han må konstruere en virkelighetsforståelse som påvirker hele samfunnet. En vil spre Guds rike da i alle ting. En annen ting som er sentralt er Guds utrolige nåde, Amazing Grace, som er den kjente sangen. Som presbyterianere og kalvinister så tror vi på en utrolig nåde til Gud. Det er Gud som er Herre over menneskets frelse. Gud er ikke definert og betinget eller begrenset på noen som helst måte av menneske. I Romerbrevet 10:10 så blir Salme 14 sitert, og der står det: Ingen er rettferdig, ikke en. Ingen søker Gud. På grunn av dette så er viljen vår satt imot Guds vilje, og han må komme inn og fornye og regenerere oss før vi en gang kan svare på noe som helst. I Vestministerbekjennelsen 3:5 som står der: Some to life and some to death. I Romerbrevet 8:28-30 så står det: For den som han forut kjente, dem har han også forut bestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde, for at han skal være den første fødte blant mange brødre. Og den som han forut bestemte til dette, dem har han også kalt. Og den som han har kalt, dem har han også rettferdiggjort. Og dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Vi elsker Gud fordi han elsker oss først, i 1. Johannes 4:19. I alle disse versene så ser vi at det er åpenbart at det er Gud alene som gjør alt. Han
kjent oss og bestemt oss til frelse, og han har rettferdiggjort og til og med herliggjort oss. I Efeserbrevet 2:8-10 sier vi at de ferdiglagte gjerningene, liv i Kristus til og med, i tillegg til nåden og troen, er som et resultat ikke av våre egne gjerninger, står det i Efeserbrevet 2:8-10. Det er så at ingen skal skryte, men det er Jesus Kristus, og det er Guds verk og ikke vårt. Dette blir jo da ofte kalt tulip, altså de fem punktene. Egentlig var dette da en respons til Dutch Synod of Dort i 1618, til en gruppe som heter The Remonstrants, som var en gruppe teologer som var ledet av en teolog som heter James Arminius, som protesterte mot den dominerende teologien i Nederland. Og det var et angrepp da på den nådelæren til de som ble kalt reformerte. Tulip ble jo da et forsvar av nådelæren som allerede da eksisterte, så du finner både i Bibelen, du finner det hos Augustin, som den store kirkefaren, du finner det flere andre plasser, blant annet i middelalderen. Nåden til Gud er at før vi er skapt, så er vi skapt av han. Vi er altså skapt da i hans evige sinn. Han visste at vi skulle bli skapt fra all evighet av. Han hadde allerede disse ideene ordnet, og alt som skjer i etterkant er et resultat av hans vilje. Hele livet vårt hviler i Guds nåde, og Gud alene er den som frelser. Han har altså et stort syn på nåden. En kan gjerne si da at presbyteranere tror på en stor Gud og et lite menneske, og en tror også på en stor nåde. Når en synger Amazing Grace, så er ikke dette bare en sang for oss. Det er en sang som virkelig reflekterer teologien. En utrolig nåde. En nåde som er totalt 100% ufortjent. Gud alene frelse. Og det bringer oss til et nytt poeng, en annen ting som er sentrale, som er Guds sannhet, løfte, styremåte, pakt og rike. Guds pakt er måten han forholder seg til folk på, altså sitt utvalgte folk. Guds pakt begynte i hagen med en pakt, som ble kalt gjerningene sin pakt, som Adam da ikke holdt. Han brøt budet om å spise tre i hagen. Etter syndefallet så er vi under nådens pakt som Jesus etablerte ved sin død og oppstandelse. Guds rike ble spredt og kulminert i Kristus som sprer dette riket over hele verden. Alle er velsignet gjennom Abraham i 1. Mosebok, kapittel 12, der alle familier på jorden skal bli velsignet gjennom Abraham, som er en far for alle folk som tror. Fortellingen om Guds arbeid i vår frelse er det vi ofte kaller for pakten. At Gud har utvalgt sitt folk til sin egen æra. Adam brøt denne pakten som nevnt, og Gud lovte en frelser i 1. Mosebok 3:15. Og Adams etterkommere vil reversere forbannelsen, og da spesielt Jesus, som da vil gjøre slutt på denne forbannelsen. På Noahs tid så ser man at forbannelsen har påvirket jorda, og mennesket blitt ondt, og Gud sender en dom med flommen. Men Gud bevarer Noah av familien i 1. Mosebok 6-9. I 1. Mosebok 12 så blir Abraham valgt ut til å være et lys og en far for nasjonene, og alle vil bli velsignet gjennom Abraham. Løftene til Gud blir videreført gjennom Isak, Jakob og Josef, og Gud frigjør sitt folk fra Egypt gjennom Moses. David blir etter hvert konge i det lovende land, og Salomon etter han. Begge påpeker nødvendigheten av en perfekte konge, ettersom både David, Salomon, så vel som alle andre kongene i Bibelen er syndige. Gud sendte til slutt sin evige konge, sin sønn, i Galaterbrev 4-5. En tjener, ifølge Jesaja 53, for å frelse menneskeheten, og Jesus er paktsteologiens endepunkt. Dispensasjonalismen da, husholdningslæren som blir kalt av noen, står i strid med den presbyterianske teologien. Det er faktisk en serie om husholdningslæren på denne podcasten, så du vil se den, så kan du gå gjennom de fire episoderne. Men som er presbyterianere tror på kontinuitet mellom gamle og nye testamentet. At det er en fortelling, en sannhet, et håp og et folk. Det handler om at Gud gir folket frelse på en måte. Det er en frelser for et folk. Det handler om at denne frelseren er kommet for å bygge opp og spre sitt rike på dette jordet, og at i Markus 1:14 så må vi omvende oss for Guds rike nær. Guds rike er altså ikke av denne verden. Det handler om at Guds rike skal koble mennesker med Gud over hele verden, og vi skal elske Gud og elske vår neste som oss selv, proklamere evangeliet og bringe rettferdighet og godhet til en syndige verden.
Og det bringer oss til den neste sentrale biten, som da er, hva er kjerke midt oppi dette her? Kjerke kan bli beskrevet i lys av treenigheten. Gud Fader har kalt oss til å være en hellig folk, et hellig presteskap og en hellig nasjon, et eget folk til hans eierskap, som er Guds folk. 1. Peter 2, 9, sorry, kapittel 2, vers 9-10. Kirke er også en kropp der enhet og flerfoldighet er viktig. Vi alle er en kropp med Guds ånd. 1. Korinther brev 1. Og så vel som vers 12-13 og så vel som andre plasser i Bibelen. Efeser brevet som et eksempel. Kirke er altså et åndelig fellesskap der den blir fulgt med den hellige ånd. Efeser brevet 1, 7-23. Og kirke kan beskrives i lys av evangeliet. Den nikenske trosbekjennelsen sier at den tror på hellige universelle apostolske kirka, og i Galaterbrevet 2, 11-21, så er alle rettferdiggjort og gjort om til ett folk i Kristus. Og dette er jo da uavhengig av om en jøde eller greker. Dåpen gir kirke enhet ettersom vi alle døpt i Jesus Kristus, i Efeserbrevet 4, 4-6. Og kirke er som nevnt allerede da apostoliske, og i vers 2, 21, og i 1. Peter 1, vers 14-16. Kirke er hellige, 1. Korinther brev 1, 2. En kirke er med å peke på enheten i det apostolske og bibelske budskapet, der en blir helliggjort, og evangeliet er universelt. Kirke bryter ned etniske, kjønns- og nasjonale barrierer til evangeliet. Det har ikke noe å si hvem du er. Frelsen er for alle som tror på Jesus Kristus. Og der er noen beviser da hva en sann kirke er. Det er mange kirker i dag som kaller seg kirker uten å være kirke. Og vi mener det er tre ting som er sentrale for om en kirke er kirke. Det første er forkynnelsen av ordet. Det andre er rett administrasjon av sakramentene da, som er dåp og nattverd, og kirkedisciplin. Kirkedisciplin er jo noe som er en aller siste utvei, og en har jo ikke noe som helst ønske om at noen skal bli disiplinert, men det er nødvendig om noen begår grove synder i menigheten, at en tar det opp med dem, og at de får sjanse til å bli restaurert og gjenopprettet til Jesus og til kirkelige fellesskapet. Noe som er en bra ting, ikke negative ting. Det er noe som blir kalt den usynlige og synlige kirken. Den synlige ble jo da hele Israel og deres barn i Nye Testamentet, så blir dette alle bekjennende, troende og deres barn. Det er jo de som er synlige. Den usynlige kirken er Guds utvalgte og regenererte troende. Det er vel da de som faktisk da er frelst. Vi kan vel si det med god samvittighet, i alle fall i Norge, at det er svært mange som tilhører i alle fall den norske kirken, den lutherske kirken, som da egentlig ikke er frelst. Og det gjelder jo egentlig hos presbyterianere og mange andre plasser. Det er mange som bekjenner seg til den kristne troen, egentlig uten å tro. Det kan være en kulturtro, det kan være troen på kristne verdier eller andre ting. Det kan uttrykkes og formuleres på så mange ulike måter. Men nå er det sånn at det er Gud som avgjør det på slutten, hvem som er det sanne troende. Og en annen ting her er at det er viktig å ha dette skillet mellom den synlige og usynlige kirken. Fordi når en blir kvitt dette skillet, da, så får en svært ofte en kulturreligion som leder til overtro, formalitet og tap av bibelsk kristendom. Noe som spesielt blir tilfellet da, i den katolske kirken. Så en er altså med å lage et skille her da, for at en oppriktig skal kunne skille mellom faktisk den som faktisk oppriktig tror på budskapet. Og når vi ser på disse tingene, da, så vil vi ha et skille her for å få orden på disse tingene. Utenom dette så er det jo sakramentene da, som er et tegn og et segl på nådens pakt. I det gamle testamentet så var dette omskjærelse. Det var måten du kom inn i den gamle pakt på. I det nye testamentet så er dette dåp. I det gamle testamentet så var det påskemåltid eller Passover. I det nye testamentet da, så er dette erstattet da, av nattverd. Og dåp og nattverd da, er to sakrament. Og dåpen handler om å komme inn i pakten. Og nattverd handler jo da om å fortsette i pakten og ta del da i frelsen til Jesus Kristus og kontinuerlig da bli påfylt av alle de tingene som Kristus gir da, som en frelst og som en kristen. Utenom dette da, så er vi jo en konfessionell kirke.
Vi er konfessionelle i det at vi følger Vestminsterbekjennelsen i 1647. Dette er en bekjennelse som er veldig forankret i Bibelen, og har av mange blitt beskrevet som reformasjonens teologi, oldkirkens fedre og bekjennelser, og aller viktigast da, en oppsummering av det som står i Bibelen. Og jeg regner kanskje som en samling av altså reformasjonens teologi, oldkirkens bekjennelse og Bibelens budskap, samlet da i en oppsummering. Jeg kan gjerne tenke at ja, jeg følger bare Bibelen, trenger ikke bekjennelser. Mens i realiteten så har alle bekjennelser. Forskjellen er bare at noen skriver de ned, som Carl Truman en gang sa, en teolog i Amerika. Så dette med bekjennelser er så enkelt for at i plassen for at hver gang du skal si bare følge Bibelen, så har en altså 31 kapitler der en da sier hva Bibelen sier om disse tingene, og hva vi tror han sier da. Så at det skal være mye enklere å lete seg frem og faktisk kategorisere hva folk tror. Det går ikke an å gå inn og drive systematisk teologi som krever tusenvis av timer. Men har en et kapittel som oppsummerer et evne i Bibelen, så kan en mye lettere gå inn og diskutere disse tingene. Så det er en måte å egentlig å kategorisere ting og uttrykke, formulere det en mener. Og bekjennelsen er ikke ufeilbarlige. Det er det kun Bibelen som er. Så den blir forandret på hvis det er noe som en opplever feil og noe som en opplever ubibelsk. En annen ting som presbyterianere vektlegger i veldig stor grad, og dette er kanskje noe som egentlig oppsummerer jo faktisk Calvins teologi, og aller viktigast Bibelens teologi. Det er Guds ære. What's the chief end of man, sier til den lille katekismen vår. To glorify God and to enjoy him forever. Det å ære Gud og nyte ham for alltid. Det er kanskje en litt halvdårlig oversettelse. Men dette oppsummerer egentlig i veldig stor grad alt som vi gjør som presbyterianere, og egentlig alt som vi gjør som kristne. Og alt vi gjør, om vi spiser eller drikker, så Paulus sier i Korinterbrevet, skal vi gjøre det til Guds ære. Og dette går altså inn i evigheten. Så det er et veldig stort fokus på Guds ære. Vi vil at skriften skal regulere alt, men alt som skjer skal gjøres for Guds ære, og ikke for vår ære. Som mennesker så har vi en tendens til å ære oss selv, men Gud krever å bli tilbedt på rett måte, og bli hedret, og at vi ærer han i alt vi gjør. Og for å oppsummere dette her da, så vil jeg si at sola skriptura, tekstutleggende forkynnelse, Gud er konge, Gud er suverene, Guds utrolige nåde, Guds sannhet, løfte, styre, pakt og rike, sakramentene som et tegn og seil på nådens pakt, et kjerke med bekjennelser, konfessionelle kjerker, og at vi gjør alle disse tingene til Guds ære, og at vi ærer Gud og nyter ham for alltid, er en grunnleggende oppsummering da av hva presbyterianisme og presbyteriansk teologi og hva presbyterianerne står for som helhet er. Det ble flere episoder om disse tingene. I episode 2 så kommer jeg til å fortsette å gå inn på disse tingene, hva det betyr å være en presbyterianer. Jeg håper at disse tingene var til hjelp for deg, at du ja, muligens har lært noe nytt og fått utbytte av dette budskapet og denne episoden. Hvis du har det, så anbefaler jeg at du også ser den neste episoden som kommer ut i nærmeste fremtid. Takk for i dag. Vi snakker snart igjen.